God jul, og dette er min spørsmålsjekk. Jeg heter Jonathan Grabbe, og kjører for Venture Skulefull. Hei, og nå starter jeg øverst. Det er så jævlig originalt. Jeg har sorte og det longlegs, men fikk til Jul og Lars, med Barent. Sorte Flyboys. Ja, det er sort. Ja, det sa jeg. Crank Triple Camp. Der. Med en helt nytt FSC Peak-headset, som er litt fucka. SMX-kaffer. Bra for footjams, men så har jeg litt fucka dekk med fucka headtube. Da er det vanskelig. Det er løkkehjul. Men så har jeg fått nye Pro Grippers. Jeg skal bare bruke det her litt, og så trenger jeg bedre siden det jeg har her. Så er det også nytt stikkstykk. Se, her er det gamle. Nytt med ny brems og ny lykkemynt og samme løkkehjul bak. Og motorlykter som også er ny. Ja, det må være din gamle melkesjokolade.